Noen ganger er det for kaldt, noen ganger er det for varmt, noen ganger er vi aktive, og noen ganger sitter vi stille. Temperatur er egentlig enkelt, men hver og en av oss opplever temperatur forskjellig. Jo, altså vi har noe som kalles komfortområde, hvor vi fungerer godt. Når temperaturene er mellom, la oss si, 20 og 26 grader, og vi er kledd etter sesongen, så svetter vi ikke, og da får vi ikke satt ned temperaturen hvis den blir for høy, før vi begynner å svette. Og i det området, før vi begynner å svette, vi er litt nærmere oss det nivået, så blir vi satt ut og trøtte og uopplagte og lett for å sovne og ikke følge med. Lufta blir jo bedre desto lavere temperaturen er, for å si det sånn, så derfor så sier vi at 20 er bra for huet. 20 grader er en helt ypperlig temperatur. Det kan godt være lavere også hvis vi kler oss bedre og er i hardere fysisk aktivitet. Du Ole, jeg er fryktelig varm. Det er rett og slett forferdelig varmt her inne. Men det er jo ikke så rart, Nora. Du sitter jo med boblejakke inne. Og et av de viktigste tipsene er å kle seg riktig. Ta på deg klær hvis det blir for kaldt, og ta av deg klær hvis det blir for varmt. De voksne i barnehagen klarer jo dette fint selv. Men for at barna skal ha den muligheten, så er det viktig at foreldre sender med barna gode uteklær og gode inneklær. For det kan jo faktisk bli litt for varmt å gå med ull og flis hele dagen inne. Selv om vi er flinke med klær og sånn, så er det vel viktig at vi har mest mulig riktig temperatur i rommet? Det er helt riktig. Derfor er det viktig at alle har et slikt, et termometer. Er temperaturen 25 eller 26 grader, kan jeg garantere at alle, både voksne og barn, vil føle seg litt slappe. Derfor er det viktig at temperaturen er litt over 20 grader. Alle rom i en barnehage bør ha et termometer i den høyden hvor barna er. Og de leker jo mye på gulvet. Men så er det de voksne. Og de voksne, de trenger også termometer i den høyden de er. Sånn at de også kan se og føle den riktige temperaturen. Men du Ole, det er jo slik at noen plasser i barnehagen er det veldig varmt, og andre steder kaldere. Selv om vi er inne i akkurat det samme huset. Det er helt riktig. Og når vi leker eller jobber nær vinduer, kan det bli varmere når sola skinner, og det kan bli kaldere når det er vinter ute. Og en ting som er interessant med gamle vinduer, det er at når det er kaldt ute og varmt inne, så vil innelufta bli avkjølt ved vinduene. Og når den blir avkjølt, så vil den synke ned ved gulvet der barn leker. Så det er kanskje lurt å leke et lite stykke unna vinduene. Og at arbeidsplassen til de voksne har en avstand til der sola skinner. Markiser og persienner, eller å skifte til nye vinduer hvis de andre er for gamle, kan være gode tiltak. Mange barnehager har en slik en på veggen, en termostat. Setter man den på 21 grader, så vil den varme til det blir 21 grader i barnehagen. Og husk, 20 er bra for huet.